Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva dette anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dere å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i dine bygningen, fatter du? Forut. Dette ser ikke bra ut. Verdammte Karre! Ständig Leute, Mann! Häng an! Warum springst du nicht an, verdammt?
zwei Idioten, die ein Auto Der reiche Mann sagt, gelb und so weit auseinander. Lieben Monika, Monika, die na, durchaus möglich, Georg. Französisch habe ich ja auch gelernt. Was ist also die Frage? Wer liebst du mich? Ich antworte, blick hinauf in die Sterne, dann siehst du. Was ist klar? Eben. Ein Landstreicher betritt ein Geschäft. Auf dem Blutmarkt. Da war es einfach ausgehen. Ja, dann mal los, sing nach. Der Hauptmann hat eben von Gallen. Was, was? Okay. Du weiter! Ist da jemand? Ja, sieh nach, was da los ist. Aber man sieht nach, ob der Säugling schon kommt, als die werdende Mutter sich aufrichtet und sagt, schau auch auf der anderen Seite nach. Mein Mann nimmt's damit nicht so genau. Ist das eine Leiche? Du gehst! Ugh.
Er ist mitten am Park reingelaufen und hat die Stiefel mitgenommen. Es ist nur ein verdammtes Paar Stiefel. Större än jag trodde. Erwartet uns der Hauptmann, Reginald! Nicht früh genug für meinen Geschmack! Alles, was ich hatte,
Das sei ihr Geschenk an uns. Bald werden wir mit Schrecken steigen. Ich warte immer noch auf eure Gamaschen. Wir werden direkt nach meinem Tor eintreffen, meine Geschenke. Der Nachschub wäre endlich gekommen. Ich brauche neue Gürtel, Socken, Schal. Meine Mutti hat mir Schokolade gegeben. Du hast doch noch Kuppe, oder? Gib uns mal da. Nicht so viele, wie ihr immer behauptet. Solveig? Mamma? Hva gjør du her?
fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter til oss. Vær klar. Skynd deg! Kommer noen! Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
gehörten sich wie die Ratten. Hörst du was? Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg rundt muren. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Og kommandoen! Solveig! Det er ingen kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?